kofferten? Ja. Ikke dra på deg. Jeg har ikke noe rus! Nei, men du... Helvete! Men det... Helvetes broder! Du får ikke... Du får jakta på meg! Du får ikke gjort noe. Pulling a prank on me? No. Why? Where are you at the moment? I'm in bed, dude. Why? No, it's fine. Sorry. You sure? Yeah. I'll see you tomorrow. Alright, bye. Bye. Bye.